Hejsan, då är det torsdag igen och vi börjar närma oss jul. Nu är det bara 8 dagar igen, så spänningen stiger. Det gäller att följa med. Så, välkommen till OSTEPERLER och torsdagsstreamingen. Jag har lovat att idag skulle vi ha blåmögost, vi ska ha Stilton. Och ja, det är ju själva julosten för många. Det är ju det, och britarna speciellt. Så naturligt nok, men det har jo spredt seg litt utover det der, slik at nå skal jo også vi ha Stilton ost da, i tillegg til edameren vår som kanskje har lengre tradisjon som julost her da. Sikkert fordi at den er så fin og rød, eller i hvert fall skorp og bade i gamle dager, så, men det er noe sånn. Ja, Stilton, brittisk ost, ikke så fryktelig gammel slik sett. Altså, det startet jo i Cambridge her. Kanskje vi skal ta og se på kartet hvor vi er i Storbritannia her, eller i England, det er jo der vi er da. Hvis du ser her nå da. Så det kan jo kun lages i 3 grevskap, og det er Derbyshire, og det har vi her oppe, helt opp mot West Yorkshire og South Yorkshire og Greater Manchester, og så har du Nottinghamshire her, og så er det Leicestershire her. Liksom sånn. Stilton, den ligger cirka her, kan jeg tenke meg, i Cambridgeshire. Så de har ikke lov til å lage oster. Jo, de har lov å lage ost, men de har ikke lov å lage, Stilton. For det er da liksom det området her da, som har lov til det. Så, sånn er nå det. Men det startet jo altså da på denne her Bell Inn i Stilton. Det lå på The Great Northern Road, altså mellom London og Edinburgh, eller Edinburgh. Og A1 eller M1 går da forbi der den dag i dag. Og The Bell Inn ligger der. Så, men han som drev The Bell Inn, han drev det ganske stort i ost, for det var litt sånn hendig. Det var på hovedveien inn til London, og de handlet med seg ost til London. Det var ikke lenger rundt at det gikk han å dra dit for å kjøpe ost. Og så handlet de med seg de som var på vei nordover, jeg vet ikke hvor det var med Ysting, sånn i Skottland og Nord-England, og der de handlet i hvert fall med seg ost nordover igjen. Så han lå på en måte litt sånn i smørøyet, og tjente bra med det. Nå var ikke det nok en blåmuggost, det var vel mer en kremost-aktig, kanskje til og med litt sånn double cream, tilsatt litt fløte. Så det var nå den blå varten først langt senere, og de ysterier som vi kjenner i dag, det er jo 7 ysterier som kan yste Stilton, hvor bare 6 kan yste Blue Stilton. Siste som da er Share Whale, kan yste bare hvit Stilton. Så de andre ysteriene er jo Colston Bassett, den vi har i dag. Den har vi der. Sånn, det er skjørt en skive liksom sånn av hele jula. Det er litt fint. Colston Bassett, ja, ligger i Colston Bassett. Cropville Bishop, også vanlig tilgjengelig i Norge, spesielt i supermarked. Og i Krukker ligger Cropville Bishop, det er også en landsby. De ligger ikke så langt fra hverandre, og begge de der er vel i Nottinghamshire, så er det Hartington Creamery i Derbyshire sammen med jeg tror det er Derbyshire, det var litt sånn ble litt i tvil her, men vi kan jo sjekke det, Derbyshire, ja, og så er det Longclawson som ligger i Leicestershire sammen med Tuxford og Tebbit og Webster ligger også i Leicestershire, og så har du Sharewell som da ikke helt vet hvor ligger, faktisk. Jo, det ligger i Cropville Bishop, faktisk. Så det ligger i Nottinghamshire.
Och så sånn, så och det ligger ganska tätt så det själv om det att det är tre fylkar det straks är lite så så är koncentration på en måte runt det här ganska tätt och landsbyarna är små. Men som sagt som Stilton som vi känner idag inte så väldigt gammal alltså de flesta hysteria är etablert sånn for 120 år siden, i alle fall som Stilton enkelt hysterie er eldre, men ikke nødvendigvis laget Stilton hele tiden. Så 110-120 år gamle, så har de hatt litt, hatt litt opphold. Blant annet er Colston Bassett som vi har fra i dag etablert i 1913, Men så kom jo første verdenskrig, så det fikk ikke begynt å lage Stilton før noen år etterpå, for da har vi den famøse bestemmelsen i Storbritannia om at alle ysteri måtte lage cheddar, for det var på en måte the staple food, altså det var på en måte, ja, det er basismatvare for britter. Så sant var det. Men altså, han karen på The Bell Inn, Han hadde ikke noe ost, så da gikk han til en som heter Francis Paulet, som holdt til i en by som heter Wymondham i Leicestershire. Hun var en kjent yster og fikk henne til å begynne å yste. Så ysta hun ost og leverte til han, og etter hvert som behovet ble enda større, så involverte hun litt flere, og dermed så har vi det gående. Og produksjonen er slik sett flyttet til Leicestershire og området rundt der da, som da blir Nottinghamshire og Derbyshire. Så sånn var nå det, og etter hvert så ble den blå. Og så har jo han, nå husker jeg ikke navnet, men Simon heter han i hvert fall et navn, sagt en gang at Blue Cheshire, som er en annen, kanskje Storbritanns eldste ost sannsynligvis, isn't made it happen. Så det kan jo være det at det var det som skjedde der på samme måte som det sannsynligvis har skjedd med Roquefort og alle mulige andre oster. Hvis du har lest historier om Notker Balbulus eller Notker Stammen, den står i boka min for meg, så får du på en måte en beskrivelse av at blåmugg ikke var så vanlig, og det var litt uforutsigbart det hele. Så han er nå det. Vi kan jo ta og smake litt på denne osten. Det som er Colston Bassett er vel eneste ysteriet som nå da også lager Stilton med animalsk løype. De andre har gått over til vegetabilsk eller mikrobiell løype, mens Colston Bassett i alle fall laget en batch hvert år som går til Nils Yard, og fra den batchen kommer Colston Bassett til Norge. Så den her er laget på veldig tradisjonelt vis. Alle stiltenoster er jo pasteurisert, og Colston Bassett var det siste som begynte å pasteurisere, det var vel i 1989, tenker jeg, fordi at det skjedde et sykdomsutbrudd i England, tenker jeg det var, i 1988, og de mistenkte at det kom fra stiltenost fra Colston Bassett. Derfor så bestemte myndighetene i all hast nærmest over natta, og at all stilten, i praksis vil jo det si at stilten fra Colston Bassett skulle pasteuriseres. Så de måtte begynne å koke melka, for å si det litt sånn flåsete. Og så går det jo litt en tid da, og så finner du selvsagt ut at det var ikke der det sykdomsutbruddet kom, det var helt andre ting. Jeg vet ikke hva det var, men det var i hvert fall ikke stiltenost. Så de kunne jo godt ha fortsatt med det da. Og senere så har jo osten fått beskyttet opprinnelsesbetegnelse, og der er det altså bestemt at den skal være av pasteurisert melk. Og dermed så har vi jo Stilton, som også litt sånn varierende, en fantastisk ost som er laget i Stilton-området, etter gammel Stilton-oppskrift,
men av råmelk og dermed ikke får lov til å kalle seg Stilton og ikke får beskyttet opprinnelsesbetegnelse, eller PDO som det heter på engelsk da, AOP på fransk. Så, men en fantastisk ost, tilgjengelig i Norge, jeg vet ikke hvor utbredt den men i hvert fall her i Oslo så vet jeg at fromageri har den, mulig at gutta også har den, og Frogner spesial og marshmans og litt sånn litt forskjellig, så varierer litt hvem og når og sånn, de tar den inn. Det er mye mindre produksjon. Amerikaner som lager den forresten, er hyggelig fyr. Joe Schneider og ligger i utkanten av Sjøvetskogen, og alle kjenner Sjøvetskogen. Så, sånn det. Men skal vi smake på det her da? Altså, det som er litt med Stilton og Stiltonostene er at det er ikke så mye blåmugg. Blåmuggen skal altså da være konsentrert inn i midten her. Så en slags rosetta, hvis det til julet hadde fortsatt, det gjorde det jo før jeg begynte å spise på det, så hadde dere sett at det, blåmuggen ligger på en måte her inne, så er det ikke så mye her ute da. Men det er viktig at man spiser alt, at man smaker på alt, for det har en funksjon det her da. Og liksom sånn, ja. Så kan man smake, nå hadde jeg jo tenkt da, det er ikke så veldig vanlig at jeg har pepperkake til blåmuggost. Det har litt med at pepperkaker blir så kraftig, det er veldig søtt. Det er for så vidt greit nok i forhold til osten som har en del salt i seg. Men så er det da denne pepperen, altså krydderet, tar litt luven selv av en blåmuggost. Og i min verden så er det osten som skal skinne, og det som på en måte er i tillegg, det er det bare sånn for å bygge opp om osten. Og, så derfor så er jeg ikke så glad i akkurat pepperkake. Men kan godt bruke brød, kan bruke kjeks uten, altså nøytrale kjeks, og helst usalta kjeks. Det er nok salt i osten, liksom sånn. Og så er det jo det et glass portvin da. Tony er vanlig. Jeg har vært på Polen og handlet en sånn lite, skal vi se om vi treffer her da. Lite, sånn 2 dl flaske, koster 5, 6, 7, 8, 80 kroner, et eller annet sånt. Grams, 10-year-old Tony. Tony kan du få i 10 år, i 20 år, og i 30 år i hvert fall. Om du får noe eldre, det vet jeg, da begynner det jo å bli usannsynlig dyrt da. Men det legger jeg meg bort til hva du velger å betale for det. Alternativt, late bottle vintage, eller vintage som ikke er så veldig gammel. Du trenger liksom ikke å gå tilbake på 80-tallet og 70-tallet. Du kan godt holde deg på 2000-tallet, på hvis du absolutt vil ha en vintage til osten. Ja, men Tony er veldig fint. Det er noe, det drikker jeg da veldig fin og søt. Og. Det er bra, men det var osten vi skulle smake på. Ikke så mye duft av den. Litt sånn kraftig, men langt under den kraften til en roquefort, for eksempel. Men veldig sånn rund og fin, kremet i munnen, smelter på tunga. Og smør, veldig sånn smørsmak, og det er positivt det her sånn. Det her må ikke bare løpe ut og kjøpe hvis ikke dere har gjort det og ha til julefrokosten julaft eller første juledag eller når det ikke er. Og det her er jo bare å bruke på brødskiver, det trenger ikke å være så avansert, og du kan ha på brødskiver med godt smør og du kan drikke kaffe til, altså for all del. Det er ikke sånn at det her må ikke spare til etter middagen på, jeg tror ikke noen som orker å spise ost på julafta, etter ribbe eller pinnekjøtt eller hva dere måtte ha. Kanskje de som spiser torsk da, for det er jo et lettere måltid. Så
Men sånn på første juldag, da man kanskje har litt mer sånn sober middag, så kan du ha det. Men jeg synes jo det at det her kan du sette på frokostbordet, eller på brunchen, eller et eller annet på første juldag, og så trenger du hverken portvin eller noe. Du bruker det som en blåmuggost, og det smaker fantastisk godt. Det er min anbefaling. Det er ikke nødvendig å gjøre så mye ut av det. Litt sånn flåsete sagt, det er en ost. Og nyt den til det du synes det er all right. Så. Ja. Fantastisk fin. Du har sødma, salte, og syrligheter. Ingen bitterhet. I hvert fall som er sånn synlig. Hvis noen er ekstremt sensitiv til bitterhet og kjenner godt dette, så vil jeg sannsynligvis finne det. Kanskje da ut mot skorpa her ute. Eller her da. Rundt her. Så det. Så. Det er vel stort sett det. Ja. Neste vike skal vi ha mer blommegost. Da skal vi ha det lille julafta. Da skal vi ha norske blommegost. Så sant det får tak i det. Blåkål, eventuelt råblå og føniks, tenker jeg. Så kan vi jo prate litt om det. Også veldig god ost å ha på frokostbordet. Det må altså ikke være Stilton. Vi har fantastiske blommegoster her i landet. Så da sier vi det. Så takk for i dag. Takk for at du så på. Så veldig hyggelig. Ha det så godt!